Ville dyr. 100 fantastiske arter fra hele verden. Beskrivelse og lyder. Av Jan Pedersen. Gjennom tekst, bilder og lydopptak gir boka en presentasjon av 100 dyr fra hele verden. Boka har en integrert lydavspiller som gjør det mulig å høre dyrene samtidig som man leser om den og ser den på bildet. Med litteraturliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.